I oppgave B så skal vi vise at punktet 0,2 er et terrassepunkt på grafen til f. Og et terrassepunkt, det er noe som oppstår når den deriverte er lik 0, men ikke skifter fortegn. Så for eksempel, hvis vi har en funksjon som ser noe sånt som det her ut, at vi får et punkt her der det har 0 derivert, men fortsetter å stige. Så det som skjer her, er at at grafen stiger, og så kommer det til et punkt der den deriverte er 0, men så fortsetter den deriverte som positiv også etter, så den er positiv derivert her fordi grafen øker, og så har den et stasjonært punkt der den deriverte er lik 0 uten stigning, men så fortsetter den deriverte som positiv etterpå også, i stedet for alternativet der grafen går oppover, og så får den et ekstremalpunkt og begynner å gå ned igjen. For der vil jo den deriverte ha skiftet fortegn og blitt negativ. Men her så har vi et punkt der den deriverte blir null, men fortsetter å stige. Eller alternativet er jo at den kommer nedover og har et terrassepunkt, og så fortsetter å gå nedover. Da vil den deriverte heller ikke skifte fortegn, og det ville også vært et terrassepunkt. Så det med andre ord et punkt der den deriverte er 0, men ikke skifter fortegn, og det kan vi jo se på fortegnslinja til grafen, til den deriverte. Så hvis vi deriverer funksjonen, vi har f av x lik x i fjerde minus 2x i tredje pluss 2. Da får vi f derivert av x lik 4x i tredje minus 6x i andre. Og hvis vi tegner fortegnslinja til den, eller vi kan jo faktorisere den først. Vi har faktoren 2. Vi har faktoren x i andre. Alt det kan faktoriseres ut. Da har vi 2x igjen i det første leddet. Og vi har minus 3 i det andre leddet. Så da har vi faktoren, eller vi kan tegne linja til x først. Så vi har faktoren 2, den er positiv hele tiden. Vi har faktoren x i andre, den er 0 når x er lik 0, men ellers så er den helt positiv. Og så har vi 2x minus 3, og den vil være lik 0 når 2x er lik 3, eller når x er lik 3 halve. Så hvis vi lar det her være 3 halve, så har vi faktoren 2x minus 3. Den vil da være negativ dersom x er mindre enn 3 halve. Den vil bli 0 dersom x er større. Dersom x er lik 3 halve. Den vil være positiv dersom x er større enn 3 halve. Så produktet av alle de funksjonene, eller alle de faktorene, det er jo f derivert av x. Den vil være negativ her, fordi du har positiv ganger negativ, så det er negativ. Vi vil ha et nullpunkt dersom en av faktorene er null. Her er det positiv ganger negativ igjen, det er negativ. Og så er det trippel positiv som er positiv. Men det vi ser her, det er jo at når x er lik 0, så har vi et punkt der den deriverte er lik 0, som betyr at den er flat. Så vi har et flatt punkt. Men her ser vi også at stigningstallet er negativt når det kommer ned til det punktet. Og så fortsetter det også negativt etterpå. Og det er jo et terrassepunkt vi har i det punktet. Så når x er lik 0, så har vi et terrassepunkt. Det eneste vi trenger å gjøre er kanskje å bekrefte at punktet faktisk har 2 som y-verdi. Og det kan vi jo regne ut hvis vi bare finner f av 0. Og det vil jo bare bli 0 minus 0 pluss 2, som er 2. Så den er jo grei. Den var litt triviell. Men da har vi i hvert fall funnet ut at det er et terrassepunkt i punktet 0,2. Igjen,
Det er fordi stigningstallet er negativt, og så har du et punkt der stigningstallet blir lik null, men så fortsetter det som negativt stigningstall etterpå også. Så det er et terrassepunkt.